jo så utrolig hyggelig at så mange har kommet for å høre meg snakke om bestemoren min. Hun sitter der faktisk. Nei, det mutteren. De glad I en dram I familien min, altså. Så jo hvordan mutteren ramlet ned trappa her I sted. Bestemutteren litt sånn, litt sånn frekk og artig. Her hun 20 år eldre enn Keith Richards. Jeg sto på en buss I Hellas og sa sånn, hjertelig velkommen til Rådås. Her får ni inte drikke av vattnet, men ni får ligge med guiden. Tusen, tusen takk for meg.